Hva er skjev kunst for deg? Ja, det er et vanskelig spørsmål. Det er vel å uttrykke sin personlighet og vise hvem man er. Og det er jo ingen som er like skjeve eller rettigheter. Så det blir på en måte å vise hvem man er da, rett og slett. Og få ut sitt indre følelsesliv. Kunstner på en måte er en egen art da. Men følelsesmessig så blir det jo annerledes da. Jeg tror hun... Ja, det blir veldig vanskelig å forklare det da. Vi går jo alle gjennom forskjellige opplevelser i livet da, og det er jo ikke alle som er like lett å takle det. Men jeg tror kanskje kunstner at de bearbeider følelser mer visuelt da, og får det ut og jobber mer med det. Hva er tanken bak installasjonen din her? Det er faktisk et selvportrett. Og jeg malte det i 2006, men det tok meg 4 år å innse at det var et selvportrett. Akkurat. Jeg hadde nettopp flyttet tilbake fra England og var i en litt sånn personlig mørk periode da. Mm. Så det ble til at jeg malte veldig mye og så satte bildene bort. Bare snudde de og klarte liksom ikke helt å se på de og liksom tenke over hva var egentlig meningen bak det. Så det var først ganske nylig at jeg da så på det igjen og tenkte at wow, det er jo meg. Det er jo selvportrettet mitt da. Så. Det var en litt spesiell opplevelse. Så det er litt sånn rart å stille det ut og alle skal liksom få ta del i den delen av meg selv da. Det er vel en 4 eller 5 ganger nå. Men det blir litt forskjellige ting, fordi jeg jobber også litt med maske da, og kostymer. Det er egentlig en slags escapism da, å bare fylle hele tankeverdenen sin med alver, dverger og magi og bare litt drømme seg bort da. En slags virkelighetsflykt. Så både dette bildet, det skal egentlig vise på en måte baksiden av medaljen da. At man kan le og ha det gøy, og det rømmes bort, men det er en reality hits. Og det er ikke alltid like vakkert. Hvordan opplever du skjeve dager? Jeg gleder meg veldig, for nå skal jeg være med i det studioet jeg måtte. Ja. Med disse 3 guttene, og da regner jeg med at det blir mye kakling. De spurte meg, er det noe du ikke snakker om? Jeg sa jeg er med og snakker om alt. Og ha med da. Den lesbiske formen på væske som bærer en pose. Rekke siste. For vi skal kose oss. Jeg vil si at det er terningkast 10, hvis det fantes.